Ja, hvem den første som ikke skulle vært der? Vi skal til et friidrettsstevne i Stuttgart, den såkalte Sparkassen Cup. Du, den legendariske Sparkassen-cupen. Ja, det det, vet du. Det da Kofi Amoa Pra som skal hoppe lengde, og jeg tror du skjønner hvem det som ikke skulle vært der. Her Kofi, og skal vi se. Treffer så solid den. Den snarveien til garderoben, den tar snarveien til sykehuset. Jeg har det. Hvem neste? Sykkelritt i Colombia og etter hvert proffritt, så det jo da en del følgebiler som de forskjellige teamene har rundt i feltet. Jeg vil være oppmerksom på at den svarte bilen vi nå skal få se, det ikke en av følgebilene. Det bare en eller annen fyr som ute og kjører. Skal vi se, her kommer da José ut og takser, og syklistene suser forbi selvfølgelig. Så har han fått en parkeringsplass da, nydelig, og det så fin var det da. Og han selvfølgelig mest opptatt av den sitter bra, den ute. Det går fort, vet du. Og José ute og sjekker bilen selvfølgelig, og jo misfornøyd. Han har jo på seg solhatt. Ja, sånn gikk det med bilen, bra med solhatt. Det ble ikke den dagen på stranda som José kunne tenkt seg. Ja, det. Men hvem det som brillerer enda litt mer med sin malplassering? Ja, nå skal vi til USA og en reportasje om den amerikanske fotballklubben Dallas Cowboys. De har vært gjennom en horribel periode, og stemningen i klubben elendig. TV-kanalen prøver å gi et innblikk i hvordan stemningen i Dallas-garderoben uten å lykkes 100%. Følg med i bakgrunnen her, skal vi se først. Cowboys have a couple of problems they need to fix. They can't run the ball, can't throw the ball, and can't catch the ball. Other than that, they're pretty good. Åh, han sarkastisk. Skal vi se, her jo dette stemning og tungsinn her også, men ikke bak der, skal vi se. Faen, det tungsinnet sitt. Det. Det jo lette på trykken, jo. Det blir bedre stemning, altså. Skulle kanskje ikke vært der, men det holder til førsteplass her i hvert fall. Gratulerer.